Jeg er også på vej ind til gamlebyen i Rhodos. Don't know how what to expect. Men okay. Det skal ikke være kult. Jeg er inne i gamlebyen. Jeg har ikke peil i det hele tatt gå igjen. Det er bare gata på kryss og tvers. Jeg bare går. En utrolig spaceplass. Men klart at det som alle andre plasser, turistfeilen står ikke. Thank you.
Ja, nå har jeg vært I gamlebyen. It is what it is. Det jo en gammel by. Og inne på en ringmur. Og så det jo selvsagt turistfelle. En million butikker. Men artig å se. Så, been there, done that. Right tilbake til hotellet.